Den andre typen binding vi har kalles ionebinding. Den bindingen har vi mellom metaller og ikke-metaller. Metaller binder seg ofte sammen med ikke-metaller ved å bruke ionebinding. Metallene, som du husker, har bare noen få elektroner i ytterskallet sitt, og hvis de gir bort de elektronene, så kan de få oppfylt 8-regelen. De kan få et fullt ytterskall ved å gi vekk elektronene sine. Mens ikke-metallene, som har mange elektroner i ytterskallet sitt, er ute etter å få fylt det opp, og det kan de gjøre ved å ta imot de elektronene som metallene gir fra seg. Så elektronene blir overtatt av ikke-metallet, som blir et negativt ion, mens metallet blir et positivt ion. Som du ser her nede, notert nede der. Metallet blir et positivt ion i den samme prosessen. Eksempel her, natrium og klor. Natrium har bare ett elektron i ytterskallet og gir det villig vekk fra seg til klor, som har 7 elektroner i ytterskallet og vil ha 8. Det som skjer da, det er at natrium blir til et positivt ion, og klor blir til et negativt ion. Og de to ionene, Na+ og Cl- slår seg sammen på grunn av at den ene pluss og den andre minus trekkes mot hverandre. Det oppstår en sterk binding som kalles for ionebindinga. Og ionebindinga, den har du da mellom metaller og ikke-metaller, der metallene gir fra seg elektronene, og ikke-metallene tar dem til seg. Ok, hvilke atomer blir lettest til positive ioner, og hvilke atomer blir lettest til negative ioner? De stoffene som lettest blir til positive ioner er jo atomer som har få elektroner i ytterskallet. Fordi hvis de bare gir fra seg noen få elektroner, så vil de da få edelgassstruktur og være stabil. Og det er jo så å si alle metallene det her gjelder. Så du kan si nesten halve periodesystemet blir lett til positive ioner, og det er den venstre halvdelen. Innenfor den gruppa så finner man to grupper som spesielt lett blir til positive ioner, og det er da alkaliemetallene i gruppe 1 og jordalkaliemetallene i gruppe 2. Så er vi da over til de stoffene som lett blir til negative ioner. Ja, det er jo stoffer som bare mangler ett eller to, kanskje tre, på å få fylt opp ytterskallet sitt. Altså de mangler bare noen få elektroner for å få fylt opp ytterskallet sitt. Og det er jo de stoffene som står nær inn til edelgassene på høyre sida i periodesystemet. Halogenene, spesielt glad i å bli negative ioner, tar de til seg et elektron, så har de fylt ytterskall, og da er de fornøyd. Oksygen og svovel er to andre stoffer som lett blir til negative ioner. Ta opp to elektroner, så har de edelgassstruktur, og så er de fornøyd. Til dels så reagerer også nitrogen på samme måten, så de stoffene som lett blir til negative ioner, finner du til høyre i periodesystemet. De er ikke metaller, og de stoffene som lett blir til positive ioner, finner du til venstre i periodesystemet, og alle dem er metaller. Ionebindinga fører til dannelse av salter. Hvert natrium pluss ion omgis av Cl- ioner og omvendt. Her gir det opphav til en krystall, der hvert natriumion, som er det fiolette på bildet her, omgir seg med 6 kloridioner, og hvert kloridion omgir seg med 6 natriumioner. Vanlig salt kan løses opp i vann. Hvis du lar glasset stå og lar vannet fordampe, så kan du få dannet store saltkrystaller, sånn som du ser på bildet her. Fast salt leder ikke strøm. Men hvis du løser et salt opp i vann, så får du en løsning som kan lede strøm. Og vi skal se litt på hva som skjer når du
løse salt opp I vann her nede. Du har litt salt I vann og rører rundt. Og det som da skjer det at saltkrystallen, som vi ser her igjen, består av Na pluss og Cl minus. Den begynner å løse seg opp, og det skjer ved at vann, som polart molekyl, H2, det henter ut ett og ett ion fra saltkrystallen. Vann har en positiv side, som består av hydrogen, og en negativ side, som består av oksygen. Og den positive siden av vannmolekylet omgir kloridionene. Negative omgir natriumionene og henter da ut en og en av ionene fra krystallen. Etter hvert så vil alt saltet være løst opp I vannet, og det ser ut som saltet blitt borte. Men hvis du smaker på løsningen, så vil du merke at det fortsatt smaker salt. Den løsningen du da har fått, den leder strøm, og det skjer fordi det ioner I løsningen. Så vannløsninger med ioner I, de leder strøm. Mens fast salt leder ikke strøm, for da sitter ionene fast I et gitter, og elektronene kan ikke bevege seg. Noen salter løser seg ikke så lett opp I vann, og de kalles for tungløselige salter. Og hvis du finner de her I naturen, så blir de ofte kalt for mineraler. Ja, saltet har jo også en del andre egenskaper. Det finnes veldig mange forskjellige salter, og selve saltet kan ha forskjellig farge og forskjellig koning. Noen mer som krystaller, krystallinsk. Andre mer som pulver. Og alle de fine metallene som inne I saltet gjør at hvis du blander det inn I fyrverkeri, så kan du få forskjellige farger på fyrverkeriet. Og brenne salt I lag med etanol, sprit. Så kan du lage deg en fin liten forestilling utendørs, der du får frem fargene til forskjellige typer salt når de brenner.